Hei opp, Malawi her igjen. Nå holder jeg på å legge takstein på dette her huset til bonden. Nå hadde jeg ledig planter og det her, så jeg her borte, så den har fått lov til å lage bjørk. Skal vi se. Ja, jeg har hentet litt basalt, og jeg har hatt i en runde gjennom induction furnace, og da fått sånn her paving stone. Skal vi se. Der. Nå, jeg har brukt half slabs hele veien nå. Synes det ga en litt, ble litt finere enn å bruke trapper. Skal vi se. Ja, det var veldig feil. Den går ikke vekk. Sånn. Ja, den må jeg ha. Og så kan vi lage litt flere av de, eller ja, vi kan se hvor mange vi trenger etter hvert. Så legger en oppå der, sånn, og her blir det bare to, og skal vi se, en der, ja, vi trenger flere, der kan vi til. Der skal det være, og der, og her skal det ikke være, sånn, og en sånn, ja, skal vi ta og gjøre de om til planker igjen, ja, det kan, ja. I tilfelle du ikke fikk med deg forresten, så skal vi vise. Du kan lage slabs, og hvis du vil ha de tilbake igjen til planker, så tar du bare to ved siden av hverandre, og så har du det. Så du trenger aldri å være redd for å lage for mange ut av de. Ja. Lager man for få, så er det jo kjapt å lage nye. Så. Hvor har vi den der? Jeg hadde glemt å starte tiden her. Så. De kan være litt knotete å få helt riktig her. Sånn, sånn. Du må liksom se på den skyggen som kommer. Eller kan man, ja, da er en feil. Men det er jo ikke så nøye, den tar vi bare vekk etterpå. Og ja, jeg gjorde det samme som på den enden der med planken, det jeg har gjort på andre siden, men der er det eneste forskjellen er at der er det to dypt. Sånn. Der. Jeg får vel ikke sagt så mye fornuftig nå, for det ligger litt sånn fokusert. For selv om dette er ikke så vanskelig eller noe, så er det, det krever liksom litt fokus. Sånn. Og så var det bare en vi skulle rydde vekk. Ja, nå holdt jeg på å glemme. Jeg tenkte jeg skulle ha sånn på toppen der. Så da. Ja, vi kan jo bare lage alle sånn. Nei, det var feil.
så det er jo mange flere enn jeg trenger da, men skal vi bare lage munnen her. Hva er det falt da? Ja, og hvis du ser på den her sagen, så ofte det er litt sånn her, ja, hva skal jeg si, litt sånn rufsete kant på ting, når de, ja, på sånne ting som ligger løst. Jeg vet ikke helt hvorfor, om det er bare sånn det er, eller om det har med texture packen å gjøre, eller om det har med Optifine å gjøre. Så jeg tenker egentlig at det er kanskje ikke så mye å gjøre med det. Sånn. Da kan vi bare ta de, gjøre om til slabs igjen. Tar vi slabs nå, ja, vi får en til oss, men det gjør vi ikke. Så skal vi se her, her har vi jo. Oi, stille oss og her. Og det er jo kjempe kjapt å rive ned nå. Og nå hadde vel 64 av de. Nei. Ja, det kan jo være jeg har mistet noen underveis. Skal vi se om jeg har noen kabelstål. Ja, jeg hadde noe egentlig ikke nok. Ja, denne kan ikke være sånn. Den må vi rett og slett flytte. Skal vi sette den der. Jeg skulle gjerne hatt muligheten til å gjøre de her trappene om til stein igjen. Men jeg tror ikke det går an. Så, ja. Det her må jeg bare vente litt. Skal ta og jeg har de døren med meg. Ja. Jeg kan ta og sette inn døren. Når jeg nå en gang er her. Der. Nå kommer jeg her til å bli en litt annerledes trapp enn det der. Men der får det bare være der forløpig. Så tenker jeg vi skal ta... Oi, der var griser. Ja, men da kan vi lage en innhending her til griser. Jeg tenkte akkurat vi skulle ut og se etter kuer. Jeg brukte selvfølgelig opp det her beinmelet i sted på noe annet, andre greier, skal vi se. Men, vi kan jo bare gå bort her og skal vi se og lage litt plass. Her tror jeg skal fylle igjen rett og slett. Men det gjør jeg vel ikke mens dere ser på. Ja, her ja. Her går det tomt for strøm. Ta og hive i ganske mye. Jeg må finne ut hvordan jeg skal få ordne med strøm til det her uten å liksom måtte drive og fylle på her hele tiden. Så.
Her er vi nede i undergrunnen. Jeg la ut en sånn liten fin gang. Der. Og griser, de liker gulrøtter. Ja, nå ble det... Jo, nå vet jeg hva jeg gjør. Jeg har jo med det jeg trenger for å lage seng. Og jeg skal jo lage en seng. Her. Og så får jeg nå heller bare leve med det at... jeg nå vil spåne her. Hvis jeg dør om jeg ikke har sovet i andre sengen i mellomtiden. Hvis jeg, han skal ha soverommet sitt her. Ja, forresten... Han har jo en kone også. Hun må jo også ha plass her. Sånn. Der sover de. Så nå er jeg liksom... ja, jeg stjeler rett og slett sengen din. Sengen deres. Noen øyeblikk. Ja. Ja, her har vi jo... Griser som til og med har kommet nærmere. Hei, griser. Ja, kom da. Kom da, griserne. Du ja. Vi vil at du skal være med her. Griserne. Ja, ja. Der. Så må vi lure dem litt. Selv om griser er intelligente dyr, så er de ikke like intelligente som meg. Så da. Og så kan vi nå gi dem litt grann mat. Et par av de i hvert fall. Så lager de baby. Hoho! Og jeg får experience for det. Sånn. Da kan jeg hoppe ut. Og så kan vi ta og lage litt. Nei. Det var feil. Skal vi se. Vi tar og lager litt plass til kuer også. Eller kyr, som det heter. Og det er en flaggermus. Jeg hørte en flaggermus, mener jeg. Det er jo et tegn på cave. Skal vi se. Har jeg noe å fylle i her med? Nei, jeg kan jo fylle i med litt gravel, kanskje. Ja, vi trenger mer, vi trenger rett og slett en del jord, tenker jeg. Hvis jeg tar og graver ut litt grann her. Men det kan vi gjøre på den høyden. Her skal det jo bli ganske sånn flatt. Etter hvert. Vil jeg tro da. Sånn, ja. For det skal jo komme forskjellige... Ja, vi skal jo ha kyr, vi skal ha høner og etter hvert, og vi griser og sauer. Sauer kommer til å ta en del plass. Vi setter. Ganske mye greier. Se dette da. Og her under er det tydeligvis en ordentlig hule.
jeg gjør nå. Og det betyr vel at jeg gidder. Og der var jo for så vidt i trappen alt her. Sånn. Bare legge lokk på hele saken her. Sånn til å begynne med. Ja, sånn og helt. Ta den ut her. Men, nå tror jeg at jeg skal bortover mot kuene. Skal jeg, nei, jeg kan lage gates først, skal vi se. Og da er det ikke Bill Gates jeg skal lage. Jeg skal lage fence gates, sånn var det. Ok. Gjør vi sånn da. Der. For vi vil jo gjerne kunne gå inn og ut til dyrene våre uten at de kan komme seg så lett ut. Sånn. Kan ikke lenge inn her og var. Det var voldsomt da. Jeg liker å ha to stykker ved siden av meg. Eller, sånn, ja. Det er egentlig ikke noe poeng i det, men jeg har noe sånn her likevel. Så. En, to. En, to, tre, fire, fem. Så må jeg lage litt flere gjærer. Ja, det er akkurat det jeg trenger. Sånn, da tror jeg rett og slett skal avslutte denne episoden. For bortenfor der borte, der er det noen kuer. Og så jeg tror vi skal komme tilbake når jeg har fått kuene. Jeg har funnet kuene, eller er på vei tilbake, eller er her i sted. Ja, vi får se. Tut tut, pip pip.